Hjertelig velkommen til forum i dag. I dag så skal vi snakke om bønnaksjonen Bønn for alle. Og i den anledning så har vi med oss assisterende redaktør i Norge i dag, Bjarte Ystebø. Velkommen til deg. Tusen takk. Ja, det er ikke akkurat nytt at vi sitter her og snakker om bønnaksjonen. Nå har vi gjort dette her flere år på rad. Hvor tid var det vi startet med dette? Ja, vi startet jo i 2014, og de som følger med på kanalen, og selvfølgelig de som har vært med i aksjonen, de kjenner jo historien. Den er helt spesiell. Vår gode venn Mark Sartin, som er pastor i Florida, han ble vi jo kjent med for noen år tilbake, og inviterte han til Norge. Og så skjedde det at han fikk et spesielt hjerte for dette landet, på en måte som var helt uforklarlig. Han er jo pastor i et sted der folk kommer reisende fra hele verden. Så han får jo stadig invitasjoner. Vil du komme til Tyskland? Vil du komme til Sør-Amerika? Vil du komme til Afrika? Og han pleier jo takke høflig, og så blir det gjerne ikke så mye mer ut av det. Men så var det dette med Norge som traff han helt spesielt. Og så vokste det fram, det var jo nok så plutselig, sånn som han forteller det, denne ideen, dette kallet til å be for Norge, og be for alle hjem i Norge ved navn. Og det tror ikke jeg har vært gjort i noe annet land noen gang. Og vi startet opp jeg husker på generalforsamlingen til Norge i dag i 2014. Da inviterte vi, og så fikk vi med oss hadde vi en sånn aksjon gående gjennom avisen og litt sånn gjennom sommeren, og så klarte vi å få inn 1500 forbedere. Og jeg synes det var et godt resultat. Jeg tenkte, klarer vi å få 1000, så er det veldig bra. Og det betyr jo det at hvis vi skulle være 1500, så ble det jo ganske mange å be for hver enkelt, sant? Kanskje 3000 navn eller noe sånt, så alle måtte kanskje be for 100 hver dag. Og så hadde vi en lansering i månedsskiftet august-september på Visjon Norge, og da tok det helt fyr. Så i løpet av noen få dager så hadde antallet forbedere økt fra 1500 til nærmere 5000. I hvert fall godt over 4000. Mm. Og det gjorde jo at vi plutselig hadde en bønne her, og at vi klarte å gjennomføre det der på en god måte. Det er jo sånn at hvis man... Vi som er nordmenn, vi er jo veldig glad i dette uttrykket dugnad. Det ble jo kåret til det norske nasjonalordet her for noen år tilbake. Og vi forstår jo dette her, at hvis det er få som skal gjøre jobben, så blir det veldig mye for de å gjøre. Men hvis vi er mange, så går det lekende lett. Og det har vært historien om Bønn for alle. Folk har hatt sine lister med rundt 1000 navn på, og så har de sittet og bedt for 30 for dagen. Sant? Det har liksom vært ideen. Og vi har kommet gjennom det. Og det at vi har bedt for Norge på den måten der i 4 år nå, eller vi skal i gang med 4. aksjon nå, det tror jeg ikke har gått ubemerket hen i det åndelige, og jeg tror at det har hatt stor betydning for landet. Jeg tror det vil ha betydning for landet i fremtiden. Ta nå bare denne debatten om kristne verdier. Hvor kommer den egentlig fra? Jeg tror at det skjer noe i kongeriket, og jeg tror at det som vi har gjort gjennom Bønn for alle, er mer betydningsfullt enn noen tror. Mm. Ja, så gjorde vi det først en gang, og så var det igjen og igjen og igjen. Har det vært noe forskjell fra år til år? Har det kommet til flere? Har dere opplevd at det har skjedd noe mer spesifikt i befolkningen etter hvert som aksjonene har pågått? Nei, vi har jo merket det at det kommer litt mer sånne drypp fra folk om at det er større åpenhet. Vi hadde et år der det ble meldt om at det var tilløp til sånne vekkelser på noen kristne skoler rundt omkring, og evangelister melder at det er noe på gang i kongeriket. Og det er jo selvfølgelig veldig spesielt å oppleve. Og så sier jo noen, en skeptiker vil jo da gjerne si at ja, men det kan jo ha en helt annen forklaring, og det kan det. Men vi tror uansett på at vi lyder Gud, vi skal be, og så tror vi at han svarer på bønn. Og så får vi gjøre opp regnskap på den siste dag. Men vi er jo her og løper et stafettløp, sant? Når vi er her på denne jorden, og vi må løpe det beste vi kan, mens vi holder i stafettpinnen og stoler på Gud. Og han har ikke oppgitt Norge. Og det viser også dette kallet som Mark fikk, at Gud vil noe med landet vårt. Og at vi får lov til å være med på det synes jeg er fantastisk. Så vi har hatt en sånn stamme på rundt 5000 forbedere nå alle disse årene. Vi skulle selvfølgelig ønske at det var 10, og at det var 15 og 20, men det er jo helt fantastisk. 5000 aktive forbedere. Vi snakker ikke om folk på en gammel liste, sant? Vi snakker om folk som aktivt har meldt seg til tjeneste. Det er større enn den største menigheten i Norge, og det er på mange måter gullet i den kristne befolkningen. De som, sånn som jeg ser det i hvert fall, de som ikke bare
er forbrukere av på en måte kristen aktivitet og møter og sånne ting, men de som faktisk sier ja, jeg er villig til å gjøre noe, jeg er villig til å sette av tid til å gjøre noe. Og så har vi gjort det så enkelt og så tilgjengelig som mulig, og det har bare vært et eventyr. Og jeg tror vi skal bare fortsette å gjøre dette her i alle år, helt til Jesus kommer igjen. Hvis du ser på den åndelige temperaturen i Norge i dag, hvordan vil du si at det er? Altså, hvis du ser historisk sett, så har det vært et kristent land i 1000 år, vil noen si, men selvfølgelig har det vært opp og ned med vekkelser, og en del har vært katolsk tid, og det har vært så kom reformasjon og så videre. Men det har jo vært store, brennende landsvekkelser i Norge. Hvordan er den åndelige temperaturen i dag? Jeg tror den, du kan på mange måter si at den har vært forsinkende i flere generasjoner. Altså det skjedde noe i landet vårt rundt 68, der en generasjon ungdommer tror gjorde opprør mot en sterk makt, hva skal jeg si, en kirke, et menighetsliv som hadde et slags hegemoni i samfunnet, og som ikke nødvendigvis tjente landet på en god måte. Altså, jeg mener at den kristne bevegelsen er på sitt beste når den står til tjeneste, ikke når den har makten, og da kan den misbruke folk. Jeg tror det var det som skjedde, ikke bare i Norge, men i hele Europa og den vestlige verden, i 68-revolusjonen. Det var et ungdomsopprør. Det var mye hykleri og sånt som jeg tror mange reagerte på. Og det har sendt vår kultur inn i et åndelig mørke. Så jeg tror temperaturen har vært synkende. Nå tror jeg det er i ferd med å snu. Jeg tror både de rapportene vi får i Norge, det som vi gjør, at vi kjenner at det er en spesiell tid for Norge, men også det at når du på en måte skaper et helt samfunn med så masse tomhet og så masse likegyldighet som du gjør hvis du tar bort den åndelige dimensjonen og den kristne troen fra et samfunn, så vil det komme en reaksjon. Og alt som vi gjør, på en måte, alt som går til den ene ytterligheten eller den andre, får jo en sånn syklisk reaksjon i vår kultur og i hver kultur, enten det er materialisme eller det er noe annet. Sant? Så kommer liksom en generasjon etterpå som reagerer. Og jeg tror vi er der nå, så jeg tror at fremtiden er lys for Norge. Og jeg tror at det vi er med på gjennom Bønn for alle, er med og, som en katalysator for det der, og skape åndelig vekst og vekkelse i Norge. Hva tror du er den største trusselen for kristendommen i Norge? Er det ateismen? Er det likegyldigheten? Eller er det islam? Ja, alle de tingene der kan du nok sette opp på den listen. Men jeg tror materialismen er på en måte en folkesykdom i Norge. Og den henger jo sammen med ateismen i noen områder. Og den henger også sammen med likegyldigheten i møte med islam. Altså hvis man ikke... Hvis man bare er opptatt av penger, så kan det være det samme, sant? Hvilke religion og så videre, så ser man kanskje ikke de tingene som følger med, både ateismen og islam og New Age for den del. Så jeg tror det er liksom litt av problemet vårt, at vi er lammet av at vi har det veldig godt. Men jeg tror også, som sagt, at det vokser frem en sånn åndelig behov. Det står jo i Bibelen at evigheten er nedlagt i menneskenes hjerter. Sånn at det er jo, du kan på en måte, du kan gjøre det du vil for å fokusere på andre ting, enten det er materielle ting eller andre ting, men det ligger i menneskens natur å lengte etter Gud, lengte etter fred med han og liksom perspektiv på det som kommer etterpå. Så det tror jeg, kommer til å snu, men jeg tror at vår rikdom og vår velstand, som har vært en velsignelse for Norge uten tvil, har også blitt har bidratt til at mange har blitt grepet av noe annet. Jeg var og tilfeldigvis har tolket en predikant her for et par uker siden, og han talte om dette. Han kom fra Afrika med et helt annet, på en måte, en helt annen kulturell setting enn oss. Han snakket om den bortkomne og den hjemmeværende sønnen. Den bortkomne sønnen, han var fortapt borte fra Gud, altså borte fra farshuset. Han ville gjerne ha alle velsignelsene, men han ville ikke følge de reglene som Gud har. Og på samme måte så han som var den hjemmeværende sønnen, han var fortapt i huset. Han visste ikke at alt som var fars også tilhørte han. Men i hvert fall, han som var borte fra huset, han ville ha alle velsignelsene, men ville ikke følge de regler og påbud som opprettholder velsignelsen. Sant? Han ville bare forbruke. Og historien er velkjent. Og sånn tror jeg det er også med mange i Norge. Vi vil gjerne beholde all vår rikdom. Vi vil gjerne leve i et samfunn med frihet og fred og fredelig maktovergang og alt det som vi forbinder med demokrati, velstand og muligheter og likhet og alt det der.
Og så forstår ikke folk at dette er et produkt av den kristne kulturen. Det er jo derfor, på grunn av at våre forfedre vendte seg mot øst og bøyde kne mot Kvitekrist, som det heter i Sogn, og generasjon etter generasjon har valgt kristendommen som vinnerformel for landet vårt. Det er derfor vi har det så bra. Og det vil ikke nødvendigvis opprettholdes om man velger bort Gud. Den virkeligheten tror jeg det er viktig for oss å forkynne. Og så tror jeg at denne debatten om kristne verdier som vi fikk i valgkampen, den tror ikke jeg bare er et blaff. Jeg tror den er kommet for å bli. Nettopp på grunn av at jeg tror det kom en reaksjon på materialismen, på likegyldigheten. Og jeg tror, som sagt, fremtiden er lys. Hva tror du det har hatt å si at USA har byttet president? At de gikk ifra en president som var veldig positiv til islam og gjerne siterte Koran, samarbeidet med det muslimske brorskapet osv., til vi får en president som inviterer inn bønnefolket og de kristne predikantene inn på det ovale kontor? Hva tror du det har hatt å si? Altså, i Amerika er det jo helt vilt nå. Altså, våre kristne venner der borte opplever, som du sier, en helt annen åpenhet, og de opplever at Det hvite hus spiller på lag med de. Og det her tror jeg litt av nøkkelen er jo Mike Pence, som er vicepresident. Men også selvfølgelig Donald Trump, som har hatt en veldig åpenhet og imøtekommenhet overfor den kristne bevegelsen. Samtidig så er det jo denne dobbeltheten i at veldig mange har problemer med mye av det som Trump sier og gjør. Og det er liksom hvor mye skal vi tåle av det som vi ikke synes er greit for å glede oss over det som vi synes er fantastisk. Så den spagaten står mange kristne i Amerika. Men jeg tror det er som Mike Huckabee sa på Oslo Symposium, at vårt system trengte disruptive politics. Altså, de trengte noen som kom inn og rystet systemet litt. Grann. Så jeg tror at det vil komme noe veldig positivt ut av det. Og så har jeg fortsatt det forbeholdet at det er noen ting som jeg er litt mer usikker på, og håper går bra. Jeg tror og håper det beste. For vårt eget land så tror jeg at vi har vår egen dynamikk. Jeg tror liksom folk følger med på det der borte på en litt sånn annen måte. Og det er klart at nordmannen, han får jo stort sett sine nyheter gjennom norske medier, sant? Eller klippet fra internasjonale medier. Og det er bare, altså, dekningen av amerikansk politikk er en vits i Norge. Sånn at de tingene som egentlig skjer i USA, de får ikke nordmannen vite. Enten han, altså da må han lese Norge i dag. Og vi har liksom begrenset ressurser til å fortelle alt som skjer. Men jeg tror det er fantastisk positivt i USA. Det er en flott dynamikk der borte, selv om det fremstår litt kaotisk. Og så tror jeg at vi har på en måte vår egen greie i Norge, men jeg tror at begge deler er på et godt spor akkurat nå. Ja, hvert år så har jo det vært fest etter at bønneaksjonen har vært gjennomført. Blir det Thanksgivingsfest i år også? Ja da, vi er jo så glad for den. Det var jo også en idé fra Mark. Du vet, vi, i Norge så har vi importert en masse tradisjoner fra USA, og Halloween er jo blitt en slager, sant? Med disse barna som går, klær seg ut med forferdelige ting og går på dørene til folk. Det kunne vi godt være foruten, men vi vil veldig gjerne importere Thanksgiving, som er jo historien om at man etter innhøstningen takker Gud for at han har velsignet oss med grøden og med en innhøstning. Og dette var jo helt sentralt også for de norske utvandrerne til Amerika. Så her er det jo en link. Du husker, det er like mange nordmenn i USA som i Norge. Det var jo flere hundre tusen nordmenn i den generasjonen som fikk barn og sånn, som flyktet fra fattigdommen i Norge til USA. Så vi har jo et veldig sterkt bånd til USA. Ja. Og det er en av grunnen til at jeg tror mange er så opptatt av Amerika, også av amerikansk politikk, fordi at vi har disse sterke båndene. Så Thanksgiving, det er vi veldig glad for å importere til Norge. Og så tror vi det skal bli en flott fest i november på Visjon Norge. Og så vil vi selvfølgelig også i år invitere alle som ser på, alle som har vært med på bønneaksjonen, til å være med oss på fest på Thanksgiving. Og så er det sånn at de som har vært med på bønneaksjonen før, de har ikke trengt å melde seg på nytt. Men de som ikke har vært med før, hva skal de gjøre? Ja, de som har vært med før, de skal ikke gjøre noen ting. De vil få tilsendt bønneliste som tidligere. Dette har vi vært gjennom noen år, så håper og tror de fleste vet det. Men så er det alltid noen som av en eller annen grunn ikke kan være med. Kanskje de har flyttet bort, kanskje de har blitt syk, kanskje de simpelthen ikke vil. Det er veldig viktig at de gir beskjed, sånn at ikke vi sender den listen. For vi er veldig samvittighetsfulle i forhold til dette, at vi skal ikke ha lister liggende rundt omkring i skuffene. Vi vil gjøre dette oppdraget som Gud har kalt oss til. Så hvis du er der hjemme og ser på og ikke ønsker å være med, men har vært med, så må vi få beskjed
beskjed om det. Hvis ikke så vil du få tilsendt lister, og vi håper du vil fullføre oppdraget. De som ikke har vært med tidligere, de må melde seg. Vi hadde jo egentlig frist den 15. september, men vi har forlenget den i anledning dette programmet. Mm. Sånn at hvis du ser på nå, så kan du gå inn på bønforalle.no, og så kan du melde deg på der, og så vil du få tilsendt en liste i månedsskiftet september-oktober, så det er jo ikke lenge til. Mm. Vi jobber på spreng med å gjøre disse listene klare og sånn, så er du med på noe helt fantastisk. Du er med å forandre norsk historie. Jeg tror det har mye større betydning for vår nasjons fremtid, det disse 5000 menneskene gjør, enn det som skjer i Stortinget, i regjeringen og i politikken. Jeg tror hele vår fremtid, akkurat sånn som vår historie har vært avgjort gjennom det åndelige og gjennom vår kristne arv, så tror jeg også vår fremtid vil bli avgjort på den måten. Så her er man med på noe virkelig stort, så det håper jeg folk vil benytte seg av. Og så er det jo sånn at det finnes allerede mange bønnenettverk i Norge som har pågått over mye lengre tid enn Bønn for alle. Hva har det å si at vi har så mange aktive bønnetjenester? Nei, jeg tror det er selve det som holder Norge oppe på mange måter. Altså, jeg tror vi alt for ofte undervurderer betydningen av bønn. Mm. Og det er på mange måter trist at bønnemøtene er de minst besøkte møtene i norske menigheter. Mm. Vi sendte for noen år tilbake en journalist til Sør-Korea for å finne ut hva som egentlig gjør at det er så utrolig mange kristne i det landet. Og her er det jo kontrasten, det er jo en annen debatt, men kontrasten mellom Nord- og Sør-Korea som skilte lag. Hvordan det ene ble et blomstrende kristent samfunn, det mest kristne kanskje i verden, mm. versus de som valgte ateismen og kommunismen og bare høster armod og elendighet. Men i alle fall, vi sendte en mann dit, og han intervjuet pastorene, men det var ikke før han kom på bønnemøte klokken 5 om morgenen, og så hvor smekkfullt det var, tusen av mennesker, ja. At han skjønte hvorfor dette er et kristent land. De hadde forstått dette med bønn. Det må vi også gjøre. Mm. Og det er jo veldig mange, heldigvis, særlig også mange seere på Visjon Norge som gjør det, mm. og som ber for ikke bare sine nærmeste og sånn, men ber for landet vårt. Så det er viktig, og vi fortsetter bare kampen også i år. Så bra. Ja, fantastisk. Så da hørte du, hvis du vil være med på denne bønnaksjonen Bønn for alle, så er det bare til å ta kontakt. Og du kan ringe inn til Norge i dag på 55 92 29 00, og så er det en nettside bønnforalle.no. Takk for at du så på, og nå får du Speakers Corner. Hver uke får vi rapporter fra den verdensvide vekkelsen om menn og kvinner som blir frelst og tar imot Jesus over hele landet vårt. Les historiene i avisen Norge i dag. Bestill på 55 92 29 00. Bestill i dag! Ofte så, når vi ser tilbake på historien, så forenkler vi ofte, og det gjelder også når det gjelder 2. verdenskrig, så er det lett å tenke at det var liksom de gode vestmaktene da, mot de onde tyskerne og nazisterne og denne her gale mannen Hitler som kunne utføre noe så grusomt som det som vi så gikk føre seg under 2. verdenskrig. Og da er det tragisk nok, men det blir enda verre når vi tenker på hvor omfattende holocaust var. Det hadde ikke holdt med en gal mann, Hitler og hans underståtte, til å utføre det grusomme massemordet som vi så skjedde. Og dette slo meg veldig når jeg i sommer var i Polen og besøkte Auschwitz i lag med familien min. Da hang det et kart som viste hvor alle jødene og andre ble fraktet ned til denne utryddelsesleiren. Og et av de landene som var med på kartet, det var Norge og Oslo. Der vi vet at det gikk en båt ned for å levere jødene til å bli utryddet i disse dødsleirene. Og det er ganske tankevekkende at vanlige folk kunne være med og hjelpe nazisterne å gjennomføre dette totale massemordet. Og nylig så var jeg i Hardanger i Ålvik for å delta der tre snublesteiner ble lagt ned til minne om tre jøder som ble brutalt arrestert bare fordi de var jøder. De hadde Abraham, Isaks og Jakobs blod i årene, og derfor så ble de rykt vekk fra sine heimer og transportert til Auschwitz og kyniske henrettet der. I dag så er det ufattelig for oss å forstå at det gikk an at nordmenn kunne samarbeide om å være med på noe så grusomt, og at ikke vanlige folk sto opp imot dette og fikk stoppet det. Men dessverre
så har mennesket en tendens til å gjenta historien. Så hva gjør vi i dag for å hindre at noe lignende skal skje igjen? For også i dag så ser vi at de totalitære ideologiene, der menneskeverdet ikke betyr noe, de kommer igjen i fokus. Og det gjelder blant annet islam, så dessverre er blitt veldig aktuelt med store terroraksjoner over hele Europa, blant annet. Og som vi fra før av kjenner alt for godt til i Israel. Og til og med de mest polerte imamene som deltar på sånne kommunikasjons- og brobyggingsseminar i Norge, de er for steining og henrettelse for blasfemi. Det vil si at alle som ytrer seg imot religionen, de fortjener å dø. Og da mener de som egentlig er de mest liberale imamene. Og det tragiske er at når vi har for eksempel statsråd Sylvi Listhaug som har stått opp imot dette og sagt ifra hva hun mener. Hun deltok på samme seminar som Tahir Ul-Kadri og sa at hun mente at man måtte ta oppgjør mot dødsstraff for blasfemi. Og da ser vi at prester i den norske kirke går ut og tar kraftig avstand ifra denne ytringen fra statsråden. For de mente at det var ikke høflig, det var ikke på sin plass å ta det akkurat der og da. Selv om de kanskje var enige med henne om at det ikke var greit med steining for blasfemi. Men hvor tid passer det da? Det samme så vi når det var en nazistdemonstrasjon i Kristiansand. Og det var varslet at de kom, og man hadde sagt nei til de enkelte plasser. Og så ble løsningen at de skulle være da i Kristiansand. Politiet var klar over det, de var på plassen, men de gjorde ingenting for å stoppe dem. Det var tydeligvis mer behagelig at nazisterne fikk spre sitt forferdelige budskap i gatene, enn å ta den konfrontasjonen som egentlig var nødvendig. Og folk som reiste seg opp og prøvde å stoppe dem, de var tatt vekk av politiet. Og dette er litt sånn skumle tendenser. Vi er nødt til å ta de ubehagelige oppgjør. Og akkurat som nazismen som kom snikende, så holder islam på å bre seg ut i enkelte deler av befolkningen, og særlig selvfølgelig innvandrerbefolkningen, på samme måte. Og hvis ikke vi tør å ta de oppgjørene nå, så vil det spre seg som bakterier i sinnet på de som hører på disse ekstreme imamene. For vi ser dessverre ofte at islam ikke oppfører seg som fredens religion, men tvert imot som hatets ideologi, som gir grobunn for terrorangrep og drap av uskyldige. Historien vår har vist at det er veldig viktig å ta de ubehagelige oppgjør før det er for sent. Og det må vi også tørre i dag. Vi må stå opp for verdiene våre og ikke godta at de blir revet vekk i toleransens navn. Takk for at du så på. Og hvis du vil abonnere på Norge i dag, så kan du ringe inn på 55 92 29 00.